Hej, du lurta efter pratepodcast och det är dina Norberg som sitter. Och i det så får jag tosa synder om forelskilsi, hver Ávirkanin det här hevur á okkum, og eisini hver Ávirkanin Heilagi Andin hevur á okkum. But no one says a word, it's time we talk about it. Hade jag näkandi se eller uppleva några gå vintlag som blev pär och blev mega förälska. Det har jag ordentligt ofta. Och jag minns det för att jag var så kiksa att onkel som ångar det timmar runde knapple för över ordentligt ogen att renna och träna. Och onkel som alltid är Hetta eller inte dumt att spela klaver och sunge så knapple blir intresserad för det. Det var så löje att jag kunde onkel alltså att det hände att folk blev förälska. Och jag hade det samma jag upplevde det och nu hade jag bara det stort lite. Och det samma hände för mig att jag blev förälskad. Jag började knappt intressera mig i fiskeskapet och båten och Liverpool. Det har jag ångat intresserat mig för det i Löven. Jag är bara släckte. Jag är en typ av smyggrat fotboll där. Och ungen i min familj, det tattar familj, är showmare eller cykler. Så ja, mina intresser är ösne brott där och än i det så dammar man faktiskt gott att jag har inte fotboll där man kommer och heter på Liverpool till jag vet att han heter Liverpool och samhårt ösne är som intresserar mig för Gustav gånger vid fiskeskapet och jag läste nu i Lurta en Lurta-bögen där och syndrom tosk och kvartjer att fiskskapen kan gå och ringa och jag har lagt märke till att min intresse är brott sedan jag mötte i Evald. Vi hade det som stått lite att här hevur sin Ávirkanin. Vi råkade det samma för Evald var inte att han intresseras för som jag intresserar mig för det, men ja, jag hade bara undersökt värst att uppleva att människor blir förälskade kvar och så verksteg. Det är släktens så säger veckorna med som säger Tudna, det är så stort att spela klaver. Visst jag att det kunde vara så stort att spela klaver. Man är inte enig och fick så verkst ta jag spela klaver och jag syns också att det inte var så tors först att hon kunde faktiskt lära det och ta till att det var en dronker som hon hade funnit gott och som bodde omvetliga att spela klaver och som var helt lärstande inte att spela klaver. Jag minns att jag huxade, wow, det är fantastiskt att Hetta kan ha en så god Ávirkanin av henne. Att hon får egen upp för hur fantastiskt det är att spela klaver. Och att, ja, jag hade det bara stått lite. Och jag läs i Rombrand 8 nu en dag och tar det mest till några ting att Heilagi Andin avvirkar okkom oisne, han brøyder okkar intresser til vi kommer til trykva han. Så antigods som tycker bostad okkom til vi takker med Jesu, trykva han gjør til samme arbeid, han fer okkom at gjøre noe som vi aldri kunne gjort utan han, lagt av synd. Så Heilagi Andin fer okkom at gjøre noe som vi aldri kunne funnet på å gjøre. Det som kanske onkel aldrig kunde få nypa för jag runde eller spakla ver. Så fer Heilagi Andin okkom att lägga av synd och för att tro efter att göra det som är rätt. Och jag hade till något som är så vackert att Heilagi Andin gör det arbetet okkom är fantastiskt och så löje och skräckna att vi människor som älskar synd eller tror att det är det som skrift knappt få en nudjan list, en nudjan ho in i okkom till Jesus flyter in, Heilagi Andin flyter in i okkara liv. Jag får läsa några brott ur Rombrand 8. Här ständer i vers 5. Till de som efter hållningen är och tro efter de som hållningen är. Och de som efter andan är och tro efter en andaliga. Och troan hållsens i dig, men troan andans i liv och frier. Det troan hållsens är fortjenskaper med det gode. Det gjør seg jo ikke under lovgods, og kan heller ikke gjøre det, og de som i hållnen er og kunne ikke tokna skode. To, tid er jo ikke i hållnen, men i andan, så satt som andegods bor i tikkon, og tann ikke hever andegods hører ikke honom til. Er nå Kristus og i tikkon, så er vårt lika med det. Det gjør synd, men anden er liv og gjør rettvisen.
Så du också så kan mesha det hållet och anden och sådana ting. Det och liv. Så hållet och gamla människa till det ligame som vi fött vid, till det ligame som tror efter att göra det som skrift och det så ligger vi och stjäla vid och vi kanske vet inte om hur vi gör det, vi gör det bara att vi har hotat det och till nämligen hållet troan hållsens efter synd efter deja. Men så har vi en anda i okkon, og til det som lever evigt. Og spurningen bara hver fer anden av livet evigt. Vi får tappelse, helvete, eller himle. Det har vi mot Jesus, så teker Jesus alle okra synd av seg, og vi fri fra synd. Og Heilagi Andin, vi sier Jesus, flyter inn i okra anda. Og nu det ikke langer deie, men liv. Tui at Jesus bor i okkon og okra liv fyrir at enda vi deie eller fortapelse, men derfor halda av til vi får liv i himle sammen vi gode. Så jeg vanlig at jeg kan gjøre mening, men hvis du hoksa, kan du forstå som at jeg synes du gypre eller forklare som er okkur spesifikt, så er du velkommen å skrive av VAKURLEIKI.FO. Og så sier han her at Heilagi Andin flyter inn i okra liv. Vi får en nødja troen, det er som at man plantar en nytt så inn i okra anda som for å ha en helt annan vekster som liv og ikke deie. Kanskje tog seg, men hvordan ser det ut det sånne avveksteren eller dette liv at det er god flytter inn i okra liv? Jo, det kunne vi lese om i Galatiabrevet 5. Her sender, men avvekster andans kærleie, glede, frigjør, lengmå, mildløgje, gøska, trofeste, spekføre og frahald. Så hette det som Heilagi Andin for å kunne lønges etter kærlega, glede, det som en verande glede, ikke en stort glede, fri vid god, lengmå, mildløgje, gøska, trofeste med god gjør mennesken, spekføre og frahald for å ta en ting som god sier vi skulle halde kom fra. Og han sier, ta de liv i andanon, så let jeg øsne et partiklart være i andanon. Og så sier han øsne at versk holdsins, eller det som holde troar etter det som vi er født vi, det siløse, eurenska, skamløse, avgodederskan, jeg har en annan god, så vi blir som at han var en okkar god, gandur, futjenskaper, klandur, kappingarhov, røyes, truidrotter, flakkadrotter, øvnmår, drystiskaper, svirr og annet tydlukt. Så alt her syndige, det er det som vi kallar synd, som vi tror etter, det som holder oss at tro etter. Men ta i guldliden i okkar liv, så ser han akkurat i frase at vi pjør så trell om til hessen tingene langer. Vi er ikke nødt at gjøre ting langer, vi er sett i frelse til guldliden i okkar liv. Og for det første så fyrgjør han akkurat alla synder som vi har gjort. Og som den neste, så setter han jo akkurat i frelse fra sin synden og taler seg hvis du tror ganske vi pornografi, eller a likva, eller a stjala, eller bektala, eller at tjeka snegre mennesker, kanskje at du heter omkring. God kan sette at i frelse fra hesum, så du er ikke nøyder, eller som man sier, at heter han ikke langer, men God kan hjelpe til ur hesum, hva det så kan være. Det er den kraften som flytter inn i okra liv vi har i andan. Så det var faktisk det som jeg høyde. Det var bare en stortlig tanke og hos meg til at hvor så løyet vi forelskilsi, at det var så løgna, men gau og Ávirkanin og okkon, eller kan ha en gau at vi kunne interessere oss for ting, og så vet unga det interessere oss for det kan fullkomlig brøyde okkar liv, kunne for å vennja og gjøre gau ting, eller som er gau for okkon, eller lære okkon et nytt instrument, eller for å skyld for felvalde. Jeg var ikke om det er ikke sånn, men det er fint. Og til det ser man vi Heilagi Andin at han flytter inn i okkar liv, så var det store måneder, og jeg tror jeg kan så særlig mennesker som kommer til trygg 17 i livet, så får jeg faktisk, hva skjer? Hva spiller til at de ikke ganger på inn langt? Hva spiller til at de leser Bibelen? Hva spiller til at de så tålen?
og det andegod som gjør det verste ui okkon, og han legger inn og troen ui okkara liv, akkurat som forelskelse gjør, at man har bare at lese Bibelen mormor, og kommer kjenne god mormor, og fylgje hånden etter, og det som det anden drever okkon. Kanskje at du kjær til å faktisk miste sin til hese gleden, eller troende, følge god etter. Jeg tror det hender for okkon, og okkon som og kristen. Jeg minns tog i min liv at når jeg kom til trygg, kanskje vi følte meg bare så ubrenda, og jeg yngste at jeg har ikke ho at lese Bibelen langer, og jeg struttes nok snegg. Og jeg minns godt at jeg følte sette meg knæ fram og sier, God, kan du hjelpe meg? Gjev meg aftur ho eller en langsel at lesa tøyt år og halda meg ned til tøyden og halda meg fra tøy som synd. Og videre for at God så kjøter at svære hesum bønn og tar vi bedre av hjertet og virkelig ikke at søke han aftur. Da stender jeg at offer til God sunderbråten ande og at Herren ikke vanvir til. Så hvis du har en sunderbråten ande og du føler deg utbrent av men vars at du hever det ikke mot Jesu, så kan du alltid bare atle han og si, Herre, kan du hjelpe meg? Gjev meg aftur ho å lese ditt år, gjev meg aftur ho å bia til tøyen, og drev meg ned til samfunnet vi til. Drev meg tatt til, vera vil tegne, nudjon til den kom igjen. Tui vinar røtten kallar meg. Og om du husker, Årskat, jeg held ikke når hadde jeg tids med Jesus, jeg held ikke at du fattet det at Jesus kommer i hjørnet for å teka med sin, så det kunne ha vært av et samfunn vi har noen i himmelen, og ikke for at fortapelse til det. Så vi har Jesus etter der, og det ikke tilfeldig at du hører akkurat denne podcasten, så det at vi Herren kallar deg til, og ønsker at du skal bjøre inn i ditt liv, og be han teka dine synd å se. Og det ikke alltid akkurat så farlig å si hvordan vi blir så bønner, men til at vi må inn i Hetta, og vi vil det ønske at Herren skal komme inn i akkurat liv, og vi ikke ønsker livet etter holdt noe langer, men livet etter andan. For meg var bønner bare Jesus kom inn mot hjertet. Takk for du dør kross noen. Men de kunne ha deres egne bønn, og til deres prat ved Herren, og til deres avgjør ved Herren, og som er tidsen da. At det ikke er livet til å liv for deg selv og langer med for Herren. Så ja, det det som jeg har i det, men så kunne jeg være oppmuntrende for dykken, og kanskje hvis tid å prøve å være forelsket. Det er mye om det å være kjeg, eller ikke råk flest folk har opplevd å være forelsket. Så kanskje det kan også minne dykken å hette vi det som anden gjør vi okken. Og det er mest ikke til vi tar akkurat samme følelse som da man er forelsket, men vi kunne oppleve at akkurat avhånd brøytes da vi ble forelsket, og akkurat avhånd brøytes øyne ta i Heilagi Andin drev okken. Så ja, tusen takk for ditt lurta video, vi vil etter neste torsdag. Bye!